System Shock, som kom helt tilbake i 1994 fra utvikler Looking Glass Technologies, senere kjent som Looking Glass Studios, kan sies å være et aldri så lite gjennombrudd for denne sjangeren. Sjangeren, som den gang ble kalt Immersive Sim, introduserte en veldig annerledes måte å spille et førstepersons skytespill på. For mens populære spill som Doom var et testosterondryppende skytespill hvor du skulle slakte demoner, så var det i System Shock mye mer fokus på å gi spillerne mest mulig innlevelse og atmosfære. Her senka de ned nivået på Glavold for å lage et drivende og mer spennende skrekknarrativ med fokus på å utforske og gjøre seg godt kjent med omgivelsene. Og med et eget system for inventory, ressurslogistikk og mulighet for å modifisere både spillkarakter og våpen med oppgraderinger, så står dette spillet ganske så støpt som en urokkelig søyle for innovasjon i spillhistorien. Og de er også kjent for å introdusere en av de mest ikoniske spillantagonistene noensinne, nemlig Shodan, en AI med et gudekompleks. Alle som elsker spill som Thief, Deus Ex og ikke minst Bioshock har veldig mye å takke akkurat dette spillet for. Og når vi først snakker om Bioshock, så er jeg ganske sjokkert over hvor lite denne oppskriften har forandret seg fra 1994 og fram til lanseringen av det ganske så kritikerroste Bioshock i 2007. Og det jeg er enda mer sjokkert over, er at System Shock faktisk bruker noen av disse ingrediensene mer effektfullt enn hva Bioshock gjorde. I am the spirit of Citadel itself, manifested within their systems. They did not create a program. They have summoned a god. Du inntar rollen som en hacker som har blitt tatt på fersken og dermed blitt bortført til romstasjonen The Citadel. Her blir du lovet både benåding og et implantat hvis du hackla inn på stasjonens AI og sletter de etiske retningslinjene. Da Diego her mener at de har blitt litt for restriktive i det siste. Det er sikkert kjempelurt! Du legges i narkose for operasjonen av implantatet og våkner 6 måneder senere fra koma. Og nemen, skulle du ha sett på maken. Shodan har tatt over hele stasjonen, og det blir opp til deg å stoppe denne AI. La oss først og fremst se på hva de har endret i denne remaken. Du har selvfølgelig den merkbare visuelle oppgraderingen, og et kontrollsystem som er mye mer i takt med et moderne førstepersons skytespill. Lydeffekter er nye, stemmeskuespillet fra lyddagbøkene som du finner rundt omkring er spilt inn på nytt, og musikken er fullstendig forandret. Og selv om den midi-musikken her sikkert er veldig nostalgisk og charmerende for blodfans, så vil jeg påstå at den nye musikken passer estetikken og atmosfæren litt bedre. Og spillets hacking, som foregår i cyberspace, har også fått en vesentlig oppdatering. Men her stopper for det meste forandringene fra originalen. For denne remaken er virkelig, både på godt og på vondt, ganske så trofast mot den originale visjonen. For mange gamere i dag, og ja, det inkluderer meg selv, er vant til at spill har en viss form for håndholding. En indikator som viser deg hva det neste målet ditt er på et kart eller kompass. Eller som en tekst i en journal. System Shock klapper praktisk vekk håndsutrekninga di på brutalt vis og sier «Finn ut av det selv!» Dommen. Nå sier ikke dommen. For spillet gir deg hint om hva du skal gjøre. Du vil få direkte informasjon via alle lyddagbøkene og e-postene som ligger rundt omkring på The Citadel. Så her gjelder det med andre ord å følge nøye med, og til og med kanskje notere ned ting som du tror kan bli viktig ved en senere anledning. For på grunn av spillets ikke-lineære utforsking, så er det ikke sikkert du finner den informasjonen du trenger til akkurat det tidspunktet hvor du måtte trenge det. Det kan ha vært mange timer siden du fant den relevante informasjonen som du trenger akkurat nå. Og jeg skal innrømme at jeg har gått meg vill ofte, og gått inn i de samme rommene om igjen og om igjen, i tilfelle jeg har gått glipp av noe veldig viktig som peker meg i riktig retning. Og det har til tide vært ganske frustrerende, og det hjelper ikke at spillet i tillegg er veldig vanskelig.
både med tanke på begrenset tilgang til ammunisjon og med fiender som kan ende deg med ett enkelt angrep. Og det går jo an å skylle på gammeldags spilldesign, men det veldig tydelig at det her gjort med en overliggende intensjon. Og selv om jeg har vært mye frustrert, så forstår jeg samtidig veldig godt hvorfor det gjort akkurat sånn. For det gir deg et insentiv til å utforske hver eneste krik og krok, og det gjør deg sakte, men sikkert kjent med denne romstasjonen. Og mens man i mange moderne AAA-titler ofte går gjennom et skikkelig bra design av rom, bare for å glemme det rett etterpå, så får man her en helt spesiell tilhørighet som gjør at denne romstasjonen føles som et ekte sted. Og for å si det sånn, den følelsen av å være helt forbanna lost gjenspeiler ganske godt hvordan protagonisten faktisk ville følt seg i en sånn situasjon. Han en hacker, han! Han har da vel ikke greie på hvordan en hel romstasjon mekanisk satt sammen? Og det her i kombinasjon med lyddagbøkene som bygger opp Shodan som den ultimate, altvitende faren som overvåker alt til enhver tid, skaper virkelig en følelse av at du en liten rotte fanget i en labyrint mot umulige odds. Og i fare for å høres litt pretensiøs ut, så vil jeg si at ekte kunst for meg når skaperen får meg til å føle det de vil at jeg skal føle. Og det ikke sånn at det alltid må være ekstremt tilfredsstillende og gøy der og da. Det som virkelig underholdende og i det lange løp mer stimulerende for meg, at jeg kan tenke tilbake på at de faktisk fikk meg til å føle det på den måten og innse at shit, det var egentlig ganske genialt. Og her kommer jeg tilbake til poenget mitt fra starten om at det spillet her gjør noen grep bedre enn Bioshock. For mens du i Bioshock i større grad blir geleida og forklart hva ditt neste mål med en indikasjon på kartet, så har lyddagbøkene i System Shock automatisk mye mer tyngde. Nå det helt essensielt at du hører nøye på dem, og ikke bare for å sakte men sikkert avdekke alle de grusomme skjebnene ombord på The Citadel, men for å faktisk analysere og forstå hva ditt neste mål på agendaen burde være. Og dagbøkene, ja, de minst like godt skrevet her som i Bioshock, og jeg tror at litt på grunn av begrensningene på hva de kan forklare grafisk i miljøet rundt deg, så har de fått tilegnet seg en mer subtil form og implisitt stil for historiefortelling som veldig effektfull, sånn som her, hvor du hører denne mannens siste tanker og må på en måte visualisere i ditt eget hue hvordan det så ut når han satt der og stirret ut i verdensrommet velvitende om at han snart skulle dø. Mira and the others are dead. I saw them die, but I think I saw Mira in one of the corridors yesterday. She had so many implants. I couldn't be sure. Shodan has modified the regeneration base, so they do things to you now. Historien her sier så utrolig mye, også med de tingene som ikke blir sagt. Mange av lyddagbøkene gir et lite vindu til karakterene og deres forhold til Shodan, for å så la deg som spiller fantasere litt rundt detaljene. Noe som bare bygger videre på den uhyggelige følelsen av å være alene på en romstasjon, overvåka av noe som ser deg som et insekt. Som du sikkert har skjønt, så jeg generelt ganske positiv til denne ganske så kompromissløse remaken. Men det noen negative ting jeg vil peke. Skytinga, den ikke kjempebra, den på ingen måte krisedårlig, den helt grei. Det her jo tross alt et spill som utforsking først, og jeg forstår at de ikke kan endre hele kampsystemet i fare for å endre hele grunnlaget for visjonen om at det skal beholde identiteten sin. Men noe mer snappy lydeffekter og flere reaksjonsanimasjoner på fiendene hadde ikke skadet. Og selv om jeg synes musikken passer bedre her enn i originalen, så det litt kjipt at musikken bare forblir den samme selv om det skjer noe mer dramatisk på skjermen. Og sist, men ikke minst, slutten. Jeg likte egentlig ikke slutten. Og det litt fordi at
den sakte og rolige oppbyggingen hvor du hører om alle de triste skjebnene Showdown har påført så fantastisk, og delen rett før slutten hvor du nærmer deg og du vet at det blir et klimaks har en god nerve som gjorde meg spent. Men så innfrir ikke det klimakset helt, og det var litt nedtur. Det litt småleit å sette en score på en remake som såpass tro mot originalen. Skal man sette en score etter de samme kriteriene som man stiller til en toppmoderne utgivelse, eller skal man ha i baktankene at mange av grepene her tatt rett ut ifra 1994? Og at det tatt i betraktning helt sinnssykt, at gameplay, nivådesign og narrativ fra den tiden faktisk kan konkurrere med, og i noen tilfeller faktisk overgå grep som blir gjort i moderne spill. Jeg tror faktisk at jeg i dette tilfellet heller litt mer mot sistnevnte, da dette faktisk var en veldig givende spillopplevelse, som jeg anbefaler til de som interessert i å se hvor denne sjangeren ble født, og som ikke redd for en skikkelig utfordring. For det spillet her, det ikke for alle. Det ikke. Jeg gir dette spillet en 9, men det spørs om du rekker å spille det. Ha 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 ha. La meg forresten takke Patreon-backer Martin. Siden du så søt og grei, så skal jeg tilintetgjøre deg aller sist.